Hei og velkommen til dagens episode av Nettpatruljen. Det blir en annen type russefeiring i år, og denne episoden skal handle om russetida. Russen må også rette seg etter anbefaling, lover og regler som gjelder i disse vanskelige tidene. Og vi anbefaler alle å rette seg etter føringene til helsemyndighetene. Og i denne episoden så vil vi møte russepresident i Steinkjer som intervjuer fylkeslegen, fylkesutdanningsdirektøren og politiet i Trøndelag. Så følg med her. Blir det ei normal russetid? Nei, normalt blir det nok ikke dette året. Nei, jeg tror dessverre ikke det. Det er lite som er normalt denne våren. Det blir nok dessverre ikke det. Med disse smittevernreglene som vi har nå, så er det vanskelig å få til den russetida som vi er vant til fra før. Men jeg håper det at russen er kreativ og får til ei bra russetid likevel. Blir det 17. mai i år? Det blir nok en annerledes 17. mai i år enn det vi er vant til. Men vi håper at vi alle får en fin 17. mai, at vi finner litt andre måter å feire på i år. Det er mange kommuner som avlyser 17. mai sånn som vi forbinder 17. mai med. Vi skal jo ikke samles i store folkegrupper, så 17. mai blir nok avlyst sånn som vi er vant til 17. mai. Finnes det andre måter vi kan feire russetida på? Å finne alternative måter å feire på er nok det beste. Heng med en eller to faste, og bruk digitale plattformer for alt det de er verdt. Vi ser en kreativitet som jeg tror er positivt for samfunnet oppi all denne negativiteten. Så jeg oppfordrer jo russen til å bruke kreativiteten sin. Jeg vet dere er kreative. Og prøv å finne alternative, morsomme måter å feire russetida på. Hvis du blir syk eller forkjølt, så hold deg for all del hjemme og alene. Er det maks antallet 5 stykk å være sammen i mai også? Behovet for sosial distanse kommer til å være like stort i mai som det er nå. Det betyr grupper på maks 5, og at en skal holde 2 meters avstand. Å samle mange mennesker på samme plass, altså på for eksempel en russebuss, det vil utgjøre en stor smitterisiko. Men per dato så tror jeg det er 5 også i mai, ja. Det tror jeg. Er det en smitterisiko forbundet med det å gi barn russekort? Virus kan smitte via overflater, og sånn sett så hvis du har covid-19, så kan du i teorien spre virus ved hjelp av å dele ut russekort. Så kanskje du må legge russekortene ut på Instagram i år. Tror dere at det er lurt at vi setter ut russetida? I så fall hvor lenge? Sommeren kommer fort på oss, og det er ikke noen stor grunn til å tro at forholdene kommer til å være annerledes i juni enn nå. Sånn, i utgangspunktet så tror jeg ikke det er lurt å utsette russetida. Det er jo her og nå dere skal feire 13 års skolegang. Men jeg har jo vært rektor i mange år og tatt imot utrolig mange russekull som har feiret både 1 års, og 5 års, og 10 års, og 20, til og med 40. Så jeg vil jo oppfordre til å legge litt ekstra trykk på jubileumsfeiringen i stedet, kanskje. Takk for mange gode svar. Da skal vi prøve å gjøre det beste vi kan med russetida. Vi i politiet oppfordrer dere til å holde dere oppdatert på informasjonen som kommer fra regjeringen og helsemyndighetene. Følg både deres anbefalinger og restriksjoner. Og alt oppdatert informasjon ligger ute på helsenorge.no. Har du noen tips om hva politiet skal vite om, så kan du sette en kommentar i kommentarfeltet under. Du kan ta kontakt med oss på tipsportalen til politiet, eller du kan sende oss en DM på Instagram. Vi er tilbake neste tirsdag med en ny episode.